Hvert så vevn okkara? Jeg skal nevne 6 ting som vi kunne kalla å være vevn okkara. Det første til evige løyve. Her sier skriften i Titusbrevet, 1. kapittel, og i vevn om evigt løyv som god og ikke løyer hever lova fra evig tøy. Til lyfte et evig løyv. Om vi grupa til lyften og i allite og trygg, så evig løyv okkara ogn og okkara sælavevn. Og i Titusbrevet og vers 1 leser vi, så vid rattvus gjørt vi nøye hansara skulle i vevn være arvingar til evig løyv. Det troverst år. Og om hetta vil jeg at du skal vittna vid kraft. Så igjen vevn okkara øysene opprøsten likamsins. Eller opprøsten fra hinnom deg. Opprøsten hever vi likam i agera. Anden og salen til okkon som frelst var gjort livande da vi var endurfødd og kom til trygg og Herre Jesus. De vantryggvande andalige deg. Og ved at det ikke frelst og en likam tøyra døy, så ødelvøvn ute fire tøyma. Så alvarsamt det. Og i Apostlasøvne 23:6 leser vi at ta hukte Paulus alvarsamt og på jødiska rai og sier tid menn brøver, fariseere, soner fariseere, fire vevn og fire opprøsten hinna deg til at jeg være dømter. Og det mange i heimen i det som vil dripen just for dette samme som Paulus taler om her. Vevn okkara løyv og opprøsten som Jesus eisende sier i Johannes 11, i opprøsningen og løyve, han tror av meg skal liva om han så dør. Og hvert han i liver og tror av meg skal, og i atler ever, ikke dødja, trus til hæsson. Og Marsta sier ja. Jeg vevner at vi ødel kunne djeva henne rett. Så gjerne, for det tria vevn okkara bortrykkingen. Til at Herren kommer atter og teker samkommet søgna og hver anstakkan av okkon som høyrer honom til bortur ur hesson heim. Og vi kjenner hese årene så ometallig vel. Det vera kanskje oftast lysen opp til gjerarferer, men det godt å øysne kvöld som hetta her som vi sita evra mynt og hentan underfotla sannløykan vevn okkara og i opprøsnene. Det så satt som vi tryggva i Jesus døye, sier Paulus. Og reis oppatter, så skal god eisene vi Jesus leia teg som sauna og fram saman vi honom. Så hetta sier vi tikkum vi åri Herrans, at vi i liva, som vi etter til koma hans herre, skulle alls ikkje komme undan tøymon og sauna Herren skal sjálfur koma nyer av himmelen, vi veldes råpe, vi rødt iver angels og lover gods. Og de som deg i Kristus skulle først røyse opp, så gjerne skulle vi i livet som etter være rikt bortur i skudjon, sama vid heimen, at møta Herren og i luftene. Og så skulle vi alltid være sama vid Herren, trøste ta hver annan vi hesson åren. Hetta sæla vevn okkara, og hefur vært trøst samkommunar nyr i jøkken øldernar. Og kjøtt og en dag verir hetta en søvelig veriløyge, at Herren Jesus kommet atter og hefur tidsi samkommun søyna bostur igjen. Så gjerne, vevn okkar øysen avdeilig løyge og avforgangelig løyge. Og i 17. Timotheus brevet 8:8 sier apostelen hese dyra bære åren, skammast ikkje
vi vittnesboren om Herra okkara, etla vi med fenga hansara, men loj ilt vi evangelien og i kraft Guds, som frelst i okkon og kalla i okkon vi høylovun kalle, ikkje etter verskon okkara, men etter tøy som han sjálvur hei sett seg fyrir, og etter nøyene som okkon var given, og i Kristi Jesus fra evig tøyen. Men nu våren åpenber, vi åpenbering frelsare okkara, Jesus Kristus. Hansara som gjør det deian til åndsjes, og vi evangelien førde fram i ljøse, lov og overgangsle leika. Hettar den måttmikle båskaperen, kærlagsbåskaperen, vånarbåskaperen, som vil heva fyri okkon og middelen okkon i kvöld. Og henda avdeilig leika og avforgangelig leika, sier Paulus eisne til kjente årene, og i oppreisende kapitlen, 4 Korintbrev 15, han sier, men til sier brøver at hold og blau, kunne ikke arva rujtje gods, ei heldur arva forgangelig leika og forgangelig leika. Jeg sier til kun landarmål, vi skulle ikke ødel sauna, men vi skulle ødel ombrøydast og til i øyne nu, og i øyne egna bragte, vi hins høynasta luur. Luuren skal jaua, og henne deio skulle ruse opp av forgangelig, og vi skulle ombrøydast. Tog hetta forgangelige må leta seg i avforgangelig leika, og hetta deilige må leta seg i avdeilig leika. Avdeilig leika merker at hei som liva ta i Herren Jesus kommer attur skulle ikke dodja, og det er aldri å dodja ta. Men vi har gjort avdeilig. Hinvegen, avforgangelig leika, det merker at hei som langt og deg, eller var deilig, og deg og i Kristus, og gjerra, skulle ruse opp, og være gjort livande og avforgangelig. Det måneden i middelen av deilig leika og avforgangelig leika. Så gjerne 4-15, vevn okkara dordgods, som vi lauser i Rombraunen 5. kapittel, vers 2. Vi drausa okkon av vevn dordgods. Og a rausa seg her ikke a reipa, men a rausa seg her i Bibelen, det merker at hava glede sånne ui, a seta alle ære sånne ui, og det det som vi kunne gjøre. Vi kunne hava glede okkara, og ære okkara, og i hesare vevn dordgods. Vi pleier sinja, dorden kom nyer, fylte mina sal. Men Asaf sier i Salme 73, «Tu leier meg etter rai tøynen, og så gjerne teker tu meg opp i dord.» Ja, og en dag vil jeg ført inn i det som god gøymer, ødlund tøymen, og jeg elsker han, og jeg var tidlig med til Herren Jesus, som sønnen personlige frelsere, og skulle oppleve det som Paulus sier i 4. Korintbrevet, øren kapitlet, det som eia ikke hever seg, og ikke øyre hørt, og som ikke kommet opp i hjertet nekars menneske, det som god gøymer tøymen som elsker han. Ønsken av okkon kan gjøre seg minst og hauming av hva bojar okkon i dorden. Hetta vevn okkara. Og så fyrir det satta, jeg vil ha lukt tog som vi akkurat har tås om nå, til himmelen, sjálfur himmelen vevn okkara. Dorden i himmelen, og himmelen dorden, de tvinna saman, og kunne ikke skilja sundur. Men det som gjør himmelen til himmel, at Jesus her. Og vi skulle hitta han, vi skulle suttja han, vi skulle nema via han, okkara kære elskar jeg frelser, som døy av krossen for det og for meg. Han midepelen i himmelen. Hever han midepel i mun og hjerta, og i tøynen vevnet det. Her en evig sæla og vevn til vevn okkara.
Og apostelen sier i Kolossebrevene, 1. kapittel, vers 5, «Fyre vaunarinnar skuld, som tikkun gøymd i himmelen, og som tid framan undan hava hørt vi året sannløykans i evangelien. Vaun okkar ein himmelsk vaun, og ein himmelskur arvur. Så Petrus sier i sin fyrra brev, 1. kapittel, vers 4, at Herren hever endurfødt okkon til avforgangelian, avdolkajan og avfølgande arv som okkon gøymtur i himmelen. Tikkun som vi kraft Guds varvat til frelso, vi tryggve til frelso som til røyer at vi åpenbæra av sust og tøy. Nå, apostlene sier okkon hvordan hendan vaunen hvert hon vi imenskon lysingaråren. Et lysingarår nekka som lyser hvordan hetta og talaner skaffa, hvert det innehelter. Og det brukar imenskår et nu som i samband vi vaunena at hon en sælvaun. Paulus sier i Titusbrevet i vers 2, kapittel 2, «Tog nøye Guds åpenbæra öllun menneskjon til frelson, og hon, nøyen, vener okkon opp at nokta godløs og hinnar verdlige gjernder og liva samliga og rattvust og godlige i heimen som nu medan vid vanta hinna sælovevn og åpenbering durdar hins stora Guds og frelsar okkara Jesus Krist som gav seg sjálvan fyrir okkon at løysa okkon ur öllun lovløyse og rensa seg sjálvan ognar folk ui til gauversk. Ein sælvevn ein avsigelige gledelig vevn, ein lukkelig etnoberande vevn, og til det som hendan vevnen Hon en sæl og gledelig vevn. Så gjerne sier Paulus i 17. Thessalonikabrev 2 at vevn okkar en gau vevn. Han sier, og han sjálfur Herre okkara Jesus Kristus, og god fægir okkara, som elskar i okkon og i nøye gav okkon evig trøst og gauva vevn. Hette ikkje nokkur vanalig til ringvevn. Ofta han endar her jørsko vevnunar og i tog at det blir være en vanalig ringvevn, vevnleis vevn. Men hette en innehalsrug vevn, fyllt vi gørsko og öllun gau. Ein gauvevn. Så gjerne lesa vi at det en livande vevn, som langt har lyst i 4. Petrusbrev, 1. kapitlet. Lova vår være god og fægir Herre okkara Jesus Krist, som etter større miskunnsøyne hever endurfødt okkon til livande vevn vi oppreisen Jesus Krist fra hinnom deio. Hette en livande vevn, det ikke en deg eller en deadly vevn, men en livande, pulserande vevn, full av himmelskon løyve, en virkjen vevn som fyller okkon eisene vi ugenskapet liva fyrir himmelen, fyrir Herran som bojar etter okkon, en som vid boja etter honom. Jeg les en hending i New England og i Amerika fyrir nu nok som nekken åren så gjerne. Hver det var en bygd som la i en stauren dale. Det var en sera vøkur bygd og folk her heida godt, velhevande, flott og vøkur hus. Men så kom menn avsamt at hesen daleren som bygden la i var ideell til en byrging, til det atla var gjerra et elversk.
Og tar gjør det av at han skulle bruke hendan delen til det. Og det gikk sjølvande noen år fra til at avgjørende var tidsen inntil det ble verløy. Men hva hendte vi i bygdene? Da jeg følte ikke fratt det her, så släppte det i vånen. Så her var ikke så ikke frem imot. Det er unga framtøy. Hese vøkre husene til forfotlo. Ønsken tømte at gjøre noe stand utan eller innan. Og til enda jeg vet her, at folk ikke var flott bortur, og dette ble en spøkelsesbygd, som det var kallet. Såleis det virkar, ta vi unga vøvn heva. Ta vi ikke heva livet fire. Ta vi ikke heva sutja fram i møte, og unga framtøy heva. Men såleis det ikke vi hesar vøvnene, hun ikke deg, men hun livande. Og ta i vid hugsa hesen heimur for øyna for a genga til grunndar øyns og handan bygden. Så fer det okkur ikke fattelig fått for det. Ta i videre fremmande utlendingar her. Vi har ikke heime her. Og som vi synsja, det en annor betre ver, ljøs og gau. Vi liva fyrir himmelen, fyrir det som åman fyrir og ikke fyrir det som er gjøren Måtte det gjørst det, at hendan livande vånen inspirerar i meg og til og i ugenskapet at virka og liva fyrir Herra og frelsar okkara og fyrir himmelen. Så gjerne fyrir det fjøra dette en trygg og først vån. I Hebreerbrev 6 sier såleis at ta no god enn tøyeligere vilde vise arving og lyftesins. Og arvingar lyftesins til de som tryggva. Abraham, han var troar færen, og han vil kalla over avkom hansara, vil kalla for arvingar lyftesins. Og så sier han, hvordan avvikande vil han vise arvingar lyftesins, rå hansara vær. Så leie han tog øy at træt. Først et lyfte, og så en øy at træt lyften, så vet vi tveimon avvikande søgnon, en lyfte og en øye som god er svåre seg sjálvan vi. Ja, som god er umøvelig kunne likva ui, skulle hava sterska trøst. Vi som hava løyt okkom bjarging og jeg grupa vånuna som framfor okkom løgt. Og i tarre vån hava vi en så trygt og fast atje salarinnar som fer innom forhenge. Her Jesus som fyrirrenner okkara for inn. Han som gjørdest høvesprestor i allar æver og hotte Melkisedeks. Og fyrirrenner i okkar, det vil si at han får undan okkon og at vi kom attana. Vi sunko vånen atjer og i heldur trygt ta i øden herjar og til døyra bart at øyesa vånena og i ødlun livsens ødnun og spurningun. Atjer innanfyr forhenge og i himle og gruper kletten Kristus Jesus og tjetan som gonger fra atjeren og årgods inn i sval okkara. Og hette et atjer som ikke drever og en tjeta som ikke slittnar. Så igjen for det femte hendan vånen en ransande vån. Vi leser 1. Johannes brev 3. Tid elska og sier Johannes. Nu vi bødengods, og ikke åpenbære enn hva vi skulle være. Vi vita at ha i han åpenbære skulle vi være hånd og loik, så vi skulle sutja han som han Hvert han og i hever hesa vagn til hansara ransar seg sjálvan ans og han røyne. Det vil si at vi liv og i ljøsene av at du kommer herrans. Og at vi rannsar okken sjálv, vi gjotta okkara synd fyrir herran, fyrir hver øren, såleis at han ikke kommer avvarst av okken, og vi ikke hava rannsar. Det var ikke vi fortaping eller frelsen å gjøre, men hette har vi løn, hette har vi lov okkara å gjøre som godsbød. Sangren sier vågjare, vånen hever ransande meg.
Så det at vi vant onkran til koner kjenner særlig til det. Da onker kommer av vitjan og ringer at det kommer til å ta, så skundar det kunne at gjøre alt så ruddelig og rønt og godt for at de kunne føle seg vel. Så det øysene at vi øya er gjøre, så Herren kan komme atter hver jeg løter ut det skal være. Vøvn hever røntsande med i djøknen til blå som med vann. Lyfshela vøvn at han kommer, og hans ber lyfte til. Let okkom vetja, så vid øy standa til skammar tann det. Let okkom halda okkom røyn kvann det, kære godsbød, og jotta alla vidande synd, og i ljøsen og lev, at Herren Jesus kan komme atter i kvöld, eller i morgen. Og en annan sanger sier, let det kjennast her i let det merke alt i gjere, at i hovanon bedre hesa dyre vevn. Og til sørst, det en sikrande vevn. Paulus sier i sin samme kapittel 4 Korinthbrev 15, som jeg les ur Johanne, bortrykkingene, audeileløykan, auforgangeløykan. Men så nevner Paulus tøyene, eller løtene, ta i hette henter, og vevnen gjerst verløyk, og så sier han, ta hetta, altså, ta løtene, ta tøyene, ta i hetta, forgangelige hever lært seg i auforgangeløyka, og hetta deilige hever lært seg i audeileløyka. Ta gonger året ut som sier, deien oppsvølder i sier, deie hver sier tøyn, deie hver brodder tøyn, brodder deians synden, og kraftsyndaren loven. Men gode vil takk som djever okkon sigeren vi Herre okkara Jesus Kristi. Ja, hetta en sikrande vevn, en sigersrug vevn, og i to og øya. Vi får ikke tapa, men vi får vinna og sikra vi sigers Herre okkara, Herren Jesus Kristus. Ta i vevnen våren sjøvn, og vi sutja han andlit til andlit, og det som vi tror vår vereløyt. Vi liva i trygg, men ta skulle vi skoa han som han Jeg råkner vi at de fleste av tekkene her kjenner Pøylagrunnsferien. Og Pøylagrunnsferien en døyrabær bøg om kristen som fører undergangsstenen av ved til en himmelska steg. Og jeg husker ta imot endan av fer hansara. Ta fyldest trofaste vion. Kristen og trofaste færre gengande, og så kom der inn og fafong der marsknaien. Her var en rævlig gengur og larmur, og her var selt og kjept, og der kom mitt inn i melderen her, og ta i folk ikke for ei og hesar på pøylagrøymanar, ta letja der adar, og særlig av trofasta, og der for så ytla vi noen at trofaste døy. Og Kristin han får vojare, ensamadler, sorgarbunden, gengande ferina, vi møter godstenen. Men knapplega, nu ser han at en mæver kommer gengande i møter seg. Han venter seg og han spyrer han hvor han Han sier, jeg heter Vånrujt. Og Kristin og Vånrujt tar fylltust på i resten av feriene. Og såleis det i liv i okkara, vi først det såleis, jeg trofaste døyr i okkara liv. Vi gjør et til anna, og vi troleis. Men Herren svara nøyryker og miskonsamer. Han vil enda røyse okken atter, og vi må aldri sleppa vånene og trunne, såleis som Kristin, han får, om han så får ensamadler, så sendi Herren honom vånryka. Og til hendan vånryka, hesa underfulle vånene i vid øya, som vi har i fylgje vi okkon, og tar fåre bair, jøknon, Jordans og inntil tar kom og bair tvøyr inn i durdar steg. Og så las det. Og dette det som
vi døye at gjør okken grøyt og lov i okkara som vi fylgjast vi Herren. Han vi okken alla tøyina. Men det så negv som møter okken. Troskaperen svuikur vi kvørst. Men let ongan til vaunena svuitja og let okken ongan til sleppe henne. Fanny Crosby, som har vært så negvar indesligar av sangen okkara. Hon sier i bautjene søvrun sanger sangen tryggur i Jesu ørmon. Her skriver hon, vaunen hever alltid vært tingten i sangen munnen. Det blauman i loiven munnen som aldri følnar. Hon gjer kvann tøyma rujkare og vekrare. Hon lyser opp mun morgontøyma. Hon gjer alt bjarstare i middagstøyma sverste. Og hon skapar roan i aftansens skugga. Jeg skriver vaunarinnar dyr, fire møtlesar sjaler, og jeg skal halda fram i hese vaunarinnar tænastu, inntil jeg stod inn i hin himmelska sted. Min kærleik til Biblina og hennar høylav og sannleikar dyrare fyrir mer nu og jeg nøyti til 90 enn tøy jeg var nøytjan. Hendan bøk Guds skattkammer, livsens brei fyrir meg, mot vaunar atjer. Lykten og lyser opp veien heim. Lyti atter etter, suttje strusens løy. Hitje fram etter, suttje himmelsens saularis fyrir meg. Og hon endar det sista verset i tog sangen. Her vil det tålen boja. Notten skjøtt lien boja til morgonstjøtnan, bo mer av deg ber. Mamma Bill Graham, dette forteller sånrennere sjálfur. Kvart kvöld, og hon førte sångar, og kordet gardinene fire. Så var vaunen at du kom Herren, så ljøs livande fyr i henne, at han sier, kanska og i natt. Og da jeg vakna i atter om morgenen, og Herren var ikke at du kom, og kordet gardinene fra, så sier hun fyr seg, kanska og i det. Måtte vi liva såleis i ljøsen av hese her underfotle og sæle vevn som vid øye. Og Herren sikne i året for søtt. Døyra være navnet skilt. Amen.